Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du går og ser på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Du finner alle linker i beskrivelsen.
för att du så på. Skriv I kommentarfältet hvis videon var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene I beskrivelsen.